Seriøst? Hvorfor gir jeg deg et kurs gratis? Ja, hva mener du med det? Jo, jeg har et kurs som heter Få klienter nå, som du finner på peterskjønning.no. Og jeg heter altså Peter Skjønning, og jeg gir deg kurset Få klienter nå, fordi jeg har en baktanke. Baktanken at jeg vil at du skal få klienter nå, så du kan endre livet deres og gjøre verden til et bedre sted. Det første ledd. Jeg har et lag til. Det at jeg vet at hvis du kommer inn, du prøver i flere uker, prøver du deg kurset gratis, uforpliktende, kjenner om det rett for deg, så vil du bli overbevist og si, wow, det her har jeg lyst til. Og så får du et supertilbud hvor det 95% rabatt på alt det du får. Så det kommer til å være lett for deg å si ja også. Men ingen forpliktelse, det helt gratis, helt uforpliktende å prøvekjøre kurset, og det får du på peterskjønning.no, eller ved å legge inn en kommentar under. Men det her, altså, jeg gjør det for å gjøre verden bedre, jeg gjør det for å gjøre coacher lykkelige, og jeg gjør det fordi jeg vet at hvis du prøver det, så vil du synes det så bra, og du får et så supertilbud etterpå at du vil si ja. Jeg har en ting til. Jeg har noe som heter Leadership og Heart Tribe, og de som i fellesskapet, de trives så godt, de lykkes mye bedre ved å være sammen, ikke alene. De holder hverandre oppe, og de veldig takknemlige for den tiden de med. Og hvor lenge folk med, det helt opp til dem. Du kan prøve gratis, og du kan betale hvis du har lyst til å fortsette etter en stund, ja, noen uker. Men hvis du har lyst til å slutte, eller ikke betale, og bare hoppe av, så det også helt greit. Har jeg flere baktanker? Ja, jeg har en til! De som har tatt den kurspakka som du får tilgang til, 18% av dem sier, hei du, jeg har hørt at du har en mastercoachutdannelse. Og det vet jeg for dedikerte mennesker, men jeg dedikert. Jeg ønsker å virkelig gjøre en dyp forskjell for mange mennesker. Jeg ønsker å endre mitt liv og leve den maksimale utgaven av meg selv. Kan jeg få lov? Ja, kanskje. Vi må se om du er en match, fordi det fellesskapet ikke for hvem som helst. Hvis du er en match, så får du bli med der. Men for å finne ut av det, for å tiltrekke de menneskene som skal inn dit, så har jeg gjort inngangen superenkel for deg, og så er det et lag til. Det superenkelt for meg også. Ved å bare gi deg muligheten til å teste ut om det her for deg, så slipper jeg å drive og finne ut og prøve å selge det til deg. Jeg kan bare gi det til deg. Det her er superenkelt. Vet du hvor enkelt? Jeg snakker med mastercoacher, blir inspirert, lager en video til deg, og så ser du denne, og så kommenterer du, eller så går du over til peterskjønning.no. Der finner du et superenkelt skjema, der du bare finner navnet ditt og e-posten din, så forteller jeg på en video som jeg lagde på telefonen min mens jeg var ute og gikk en tur i havet, så forteller jeg deg, det her er dealen, det her er det du får, og så leser du om alt sammen, så klikker du på en knapp der, og så fyller du inn, jeg tror navnet og e-posten din står der allerede, så bare huker du opp at ja, jeg er dedikert, og ja, jeg vil gjøre så godt jeg kan, og jeg vil følge de her tre stegene for å få klienter, og jeg med. Og jeg prøvekjører det her gratis uforpliktende så lenge det står der. Og jeg er til og med dekket av norsk kjøpslov med angrerett og tralala, alt streit. Alt sammen står der, du huker av, så vi to er enige om alt det streite greier, så slipper å bruke tid og energi på det senere, så går det i gang, og så prøver du det. Det betyr at det lett for deg. Du trenger ikke masse overbevisning. Du kan teste det. Og det lett for meg. Jeg lager noen inspirerte videoer når jeg føler for det. Og jeg går tur i naturen, og jeg leker med unga mine, og jeg gledes. Og så blir det riktige menneskene med. Det er alle baktankene mine på en gang. Og så håper jeg du har en helt fantastisk dag. Og hvis du ønsker å få kurset gratis, og teste det og prøvekjøre det, så heter kurset Få klienter nå. Det handler om hvordan du snakker med folk, så de bare må jobbe med deg. Hvordan kan komme i hopetall til deg, så slipper du jage etter dem, og hvordan du kan endre livet deres og leve ditt drømmeliv. Og, nei, selvfølgelig ikke suksess garantert. Det spør seg helt på deg selv, det innsatsen du ligger i det, og om du er villig til å gjøre den ene viktige tingen, det å se på det som holder deg tilbake. Når du ser på det, så blir du fri. Du kommer i mål, antagelig, men viktigere, du blir fri til å leve sånn som du egentlig vil, være den du er ment til å være. Så, ingen lovnad om suksess her, det kommer helt an på deg, men jeg kan gi deg det du trenger, og så kan du lykkes hvis du vil. Det begynner med at du bare sier ja takk til en helt gratis og risikofri test av kurset for klienter nå. Og det får du superenkelt, og klikker jeg fra. Over til petersvenning.no. Ja. Det får du. Da ses vi der. Ha det veldig vakkert imens. Ciao, la bella.